Vejen dedikerer jeg til åldersøsteren Nær i vanskelige tider. Og ikke legge skjul på at det er Anitas kjære ektefelle gjennom 50 år. Fikk et nærmøte med både de vonde og de gode dagene slik som livet er sammensett. Hun maner fram den kjærleik og omsorg som en så inderlig treng i slike situasjoner. Og denne sangen er til alle som opplever akkurat dette. Å stå ved siden av, også i de vonde dagene. Komponisten til det som vi nå skal få høre, han var herreværing, heter Svein Møller. Han døde av kreft dessverre, 41 år gammel. Og han har skrevet nydelig musikkstykke som dere nå skal få høre, som heter Surely Goodness and Mercy. Og det er alle gode som er med. Thank you.